Vi er her og koser oss sammen med venner. Vil du møte litt? Vil du være med? Ja, det er et veldig fint maraton, faktisk. Det løper unge. Du kan faktisk også si hei til dem. Det er veldig hyggelig, faktisk. Jeg heter Sean. Karol. Josefine og Mia. Ja, hva er det? Ja, hvor er det da? Hva heter kanalen? Come in press. Jeg skal subscribe. Jeg skal subscribe. Du skal ikke hjelpe hva jeg heter. Ok. I-N-P-R. Den der? Ingen av dem? Abonner deg, sånn. Så kan jeg like, og så kan jeg bare si noe om deg som du vet. Sånn. Sånn. Dette er min. Her er det min. Det er min. Her er det min. Det er det kommentertet. Yes. Thank you. Da skal jeg hjelpe via henne. Tusen tusen takk. Ha en fin dag videre. Ha det. Ja, jeg skal ikke tenke. Du skal fisse hardt da! Yes! Nei, det er ikke enda. Til kvelden, vet du. Jeg tror det er en av oss. Yeah.